Halleluja. Gud er god altså. Amen. Vel, i denne dagens tema, eller bibelsted, det har vi, har jeg gitt titlen, Mannen med målesnora. Eller, ja, jeg kunne kalt det Mannen med målebånd også. Vel, det blir jo mye det samme. Så, hvor har jeg dette fra? Jo, jeg hadde en drøm, det er noe en ting, eller syn, men bibelteksten, that's it, vet du. En ting er at du kan ha ditt drømmer og syner og sånn. Men det som står fast til evig tid, det er Guds ord som lever og blir. Ikke sant? Jesus er også kalt Guds ord. Så han er ordet som ble kjøtt. Hallo altså. Guds ord er ikke noe småtteri. Så, ok, folk kan ha drømmer og åpenbaringer og alt mulig sånn, og syner og sånn. Men alt dette skal prøves, ikke sant? Og når det gjelder det læremessige, så er det i hvert fall en ting som er helt sikkert. Guds ord står fast i evig tid. Amen. Så vi leser her fra Esekiel 47, vers 3. Da mannen gikk ut mot øst, med målesnoren i hånden, målte han 1000 alen. Han førte meg gjennom vannet, og vannet nådde opp til anklene. Ja, vi kunne lese videre nedover også. Men altså, dette handler egentlig, dette står hos profeten Esekiel i kapittel 47. Og det er jo da, begynner å nærme seg slutten, av flere kapitler her, hvor Esekiel mottar da en åpenbaring om, som virker, det blant annet et nytt tempel, det nye tempelet kalles det, og der Israel skal få landet sitt tilbake, og landet skal deles opp på en bestemt måte, og så videre. Og det er veldig rart dette her, disse kapitlene. Det er vanskelig å forstå seg på dem. Jeg har ikke noe sånn spesiell oversikt, altså. Hva dette egentlig betyr. Men hvorfor snakker du om det da? Jo, for at jeg har fått en lite stykke her da, som jeg tror jeg har skjønt noe av. Noe jeg har fått. Og det skal jeg prøve å gi videre til deg. Men her har du det hellige området. Du har offrene, gudstjenesten, eiendommene som skal være i digge under byen, det vil si under Jerusalem da, og så videre. All mulig sånne ting. Og så så dreier det seg om en bekk som kalles dobbeltbekken. Og det er dit vi har kommet nå, ikke sant? I Esekiel, kapittel 47. Og vi kan ta og lese da fra begynnelsen. Så førte han meg, og dette er altså da mannen med målesnoren. Sånn som det fremstilles her hos Esekiel, så er det en mann som hadde en målesnor, og så hadde han en målestav i hånden. Om de var i begge deler i hånda, det vet jeg ikke riktig. Men han, det var på en måte omviseren, han som viste liksom Esekiel rundt, og så målte denne mannen da i forskjellige størrelser og avstander og sånn. Og her har vi den samme karen med målesnora. Så førte han meg tilbake til døren til huset, og se, det kom vann strømmende fram under dødterskelen til huset mot øst. For forsiden av huset vendte mot øst. Altså dette må jo være tempelet da. Eller en av tempelbygningene. Uten at jeg går inn på det her. Vannet strømmet fram under den høyre siden av huset, sør for alteret. Han førte meg ut gjennom nordporten og ledet meg omkring på utsiden av den ytre porten, den som vender østover, og se, der var det vann som sildret fram fra høyre side. Da mannen gikk mot øst med målesnoren i hånden, målte han 1000 alen. Han førte meg gjennom vannet, og vannet nådde opp til anklene. Ikke sant? Han måtte vade da i dette vannet, som renner ut fra en terskel, dørterskel, som er en del av dette nye tempelet, som det virker som det skal komme, og som kanskje er det som skal bygges i tusenårsriket, eller whatever, eller kanskje det skal bygges et tempel da, som skal være der når Jesus kommer tilbake. Jeg skjønner ikke ordentlig dette, men ok.
Og så leser vi videre. Igjen målte han 1000 alen og førte meg gjennom vannene. Vannet nådde opp til knærne. Igjen målte han 1000 alen og førte meg gjennom, Vannet nådde opp til livet på meg. Ikke sant? Kom til stykket. Nå har jeg ikke kamera, zoomer ikke nok ut her. Så igjen målte han 1000 alen. Da var det en elv som jeg ikke kunne vade over. For vannet hadde steget så høyt, og vannet var så høyt at den måtte svømme. Det var en elv som en ikke kunne vade over. Og så står det i vers 6, Esekiel 47, vers 6. Han sa til meg, menneskesønn, har du sett dette? Ok, har du sett det? Har du forestilt deg i ditt indre hvordan det ser ut? Ikke sant? Eller hvordan tror du Esekiel kjente det? Han begynner liksom å vasse litt i denne dobbeltbekken da. Som det står en del om videre utover også, hvordan den skal være. Dens oppgave, den er blant annet, har en sånn oppgave at den skal bringe sunt vann til Dødehavet. Skjønner du? Og det vannet kommer å renne fra tempelet. Skjønner du? Nei, og det skal rense Dødehavet. Interessant, skjønner du hva? Så da kommer det et sunt vann som renner ned i et usunt vann og bringer liv av døde. Så dette vannet er jo liksom virkelig noe levende vann da, forstår du? Det er noe spesielt med dette vannet som renner fra, la oss si, Guds trone, eller fra Herrens trone, fra tempelet hvor, som en eller annen gang skal bygges, eller hva det nå betyr for noe. Kanskje det er et åndelig tempel, men ja, nok om det. Så dette har ikke jeg lys over, dette tempelet, men, amen, jeg fikk se noe her som Herren viste meg, når det gjaldt dette, han er mannen med målesnora. Jo, jeg hadde en drøm, skjønner du, hvor jeg så denne karen. Han var kanskje ikke noe sånn veldig spesiell, han var en ganske pen kar. Han sto faktisk bak meg, han kom liksom etter meg. Og så hadde han en sånn målebånd, sånn som skredderne bruker, vet du, rundt halsen, eller rundt nakken. Og så ut som han hadde tenkt å måle meg. Av meg da. Men, ikke sant? Egentlig så følte jeg at nei, det var ikke det det skulle egentlig handle om. Det skulle handle om, fordi det som målebånd kan man bruke til forskjellige ting. Men, og egentlig så er det samme budskapet har jeg sett. Og det kanskje du skjønner etter hvert. Altså når han måler hvor dypt du kan vade. Hvor dypt har du kommet, min kjære venn? Ikke sant? Om du hadde vært Esekiel, og da skulle du først vade til anklene, og så til knærne, så til livet, og så helt opp her, ikke sant? Hvor langt hadde du kommet da, før du hadde stoppet opp, ikke sant, og sagt, that's enough, det holder for meg. Mm. Hvor langt har du kommet? Hvor dypt har du vadet? Skjønner du? Hvor langt har du gått med Herren? Jeg tror det er sånne ting som det dreier seg om her. Når jeg tenkte på dette bibelstedet, så kom jeg også til å minnes en amerikansk profet som var borte for noen år siden, og han har en sånn undervisning om nådegavene, spesielt den profetiske gaver og sånn da. Men han hadde da med seg et poeng som jeg ikke hørte noen andre snakke om. Han sa da at alle disse nådegavene, som det står om i er det 1. Korinterbrev 12, de og andre steder, de finnes i tre grader. Ikke sant? Grad 1, grad 2, grad 3. Så når du når liksom fram til det ypperste, så er du liksom fullt ut kvalifisert. Da har du fått det som det er å få når det gjelder å få den nådegaven. Men her virker det som det er fire klasser, fire grader. Ikke sant? Det er altså ankelgraden, og så er det knegraden, så har du livgraden som går deg til livet, og så når vannet da går så høyt opp at du ikke kan svømme lenger, når du ikke kan vasse lenger, det er grad 4. Så det virker som at profeten, han gikk med letthet gjennom alle disse gradene. Så kanskje den der mannen da med den der målesnora rundt livet, rundt halsen, ja, han kanskje da sa at, hva skal vi måle han Harald, hva han er god for? Hvor langt har han kommet? Og vi kan kanskje si det samme om deg. Kanskje tiden er inne nå at du gjør opp status. Hvor langt har du kommet? Kanskje Herren har tenkt å forfremme deg, eller
Kanskje han vil degradere deg? I don't know. Jeg hørte forresten en... kanskje det jeg som skal degraderes? I don't know. Jeg håper ikke det da. Men, ikke sant? Han der... jeg kjenner en profet litt, Anne. Han profeterte over meg forresten en gang også. Som heter... Mathias Lekardal, eller Ekardal. Han litt kjent her i Sverige. Jeg bor jo der nå. Og han... ja, beklager, nå stoppet det helt opp for meg. Mathias Lekardal. Hvorfor nevnte jeg han da? Ja, vi får se. Det dukker vel opp igjen. Takk, Jesus. Takk for at du lar det dukke opp igjen. At du lar meg få tak i hvorfor jeg nevnte Mathias Lekardal. Jo da, nå husker jeg det. Ja, jo, han hadde da fått et budskap, vet du, som han hadde gitt videre. Han hadde ringt blant annet til en del pastorer i Sverige og fortalt dem hvor skapet skulle stå. Han hadde nemlig fått det sånn at mye var det, 1000 stykker eller noe sånt, av de ledende folka i svenske menigheter, de skulle avsettes i tida fremover. Dette her var til noen måneder siden. Så jeg vet ikke om dette allerede har skjedd, eller om det er noe som er kommer til å skje nå fremover. Altså, det kan jo være, jeg vet ikke ja, hvordan det vil skje, men hvis du blir avsatt, så kan du kanskje fungere sånn som Saul. Ikke sikkert at det synes med en gang, skjønner du. For at Saul var veldig opptatt, kong Saul da, ikke sant, israelske kongen. Han forgikk seg, for å si det sånn. Han var ulydig, altså. Han gjorde fant på sine egne prosjekter. Han fulgte ikke Herrens ordre, som Herren ga til han som konge. Veldig alvorlig. Så han ble rett og slett puff, avsatt, og så innsatte Herren David i stedet. Men du vet, Saul, han var ærekjær, og han ville ikke at det skulle synes noen sted overfor noen at han var avsatt. Så han fortsatte som tilsynelatende som konge. Men i virkeligheten så var det David som hadde tatt over. Så det var en strid da i lengre tid mellom Davids hus og Sauls hus. Og Saul omkom jo da, han ble drept. Skjønner du? Og Sauls sønn Jonathan, som var en god venn av David. Det var en veldig tragedie som utspannet seg rundt dette, at Saul ble avsatt. Og mon tro, jeg mener, det er jo interessant å se noe fremover da, og sikkert smertefullt for dem som må gå gjennom dette her. Fordi at det er alvor nå, skjønner du. Nå skal Jesus reise opp sin menighet. Hallo? Og da tillates det ikke noe juks, altså. Fordi at lenge nok har menneskene drevet på med sine egne påfunn. Men ikke sant? Jeg hørte forresten, jeg så en video på YouTube, hvor en liten gutt profeterte. Hallo? Av barns og diebarns munn har jeg berett meg en pris, står det i salme 8. Skjønner du? Gud kan tale gjennom esler, som han gjorde med Biljam. Skjønner du? Han kan tale gjennom småunger også. Denne gutten var vel ikke engang, han var vel cirka 2 år gammel eller noe sånt. Husker ikke nøyaktig. Han var sånn at han så vidt kunne snakke. Men plutselig, vet du, når du hører hans røst, så blir det en sånn dyp bassrøst, altså, som kom ut av. Hallo! Det kom en voksen manns røst ut av denne lille guttens munn. Og han sa at, if it's gonna be done, I have to do it. I have to do it myself. Noe sånt. Altså, hvis det skal bli gjort, så må jeg gjøre det selv. Så Jesus sa det, at på denne klippet vil jeg bygge min menighet. Dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Ikke sant? Jesus sa, han ville bygge menigheten. Men så er det en masse andre mennesker da, som driver på. Hallo? Så liksom, det er en oppgjørestime. Det er en oppgjørestime, mine damer og herrer. Amen. Så jeg sitter her og profeterer litt, Anne. Dette hadde ikke jeg tenkt å si. Men den hellige ånd kan snakke plutselig, vet du. Det er kjennetegnene ofte for profeter at de snakker, de taler spontant, inspirert. Amen. Så da kom det fram. Men ok, så, altså, målesnora, hallo, han gikk gjennom altså da 4 stader, Esekiel. Han begynte å vasse, og du vet at da har du mye kontrollen selv. Er du med? Da kan du følge litt med strømmen hvis du vil, men du kan gå mot strømmen også. Skjønner du? Og så kommer du litt lengre ned i vannet. Han har målt 1000 alen videre nedover, denne mannen med målesnora. Og da, plutselig så begynte det å bli litt tungt. Og tungt å gå mot strømmen. Det var mye lettere å gå med strømmen da, når du har vannet opp til knærne.
Men så i neste omgang så er tusen alen til, og da var jeg vant til livet, vet du, og da begynner det å bli veldig betenkt hvis du skal prøve å gå imot åndens strøm, om du forstår hva jeg mener. Og til slutt så denne profeten, han passerte da eksamen, slik at han gikk ut i det vannet som var for dypt for han, slik at han måtte svømme. Og hvis du skal svømme i en bekk eller en elv, som det blir da, hallo, da, I beg you pardon, unnskyld at jeg sier det, men da er det lurest å gi seg og flyte med strømmen. Er du med? Så du la bare ånden bære deg også. Guds ånd. Så det er dit vi burde komme alle sammen. Skjønner du? At vi ikke liksom gjør så mye protester ut fra hodet vårt, eller tankene, følelsene, men at vi bare stoler på Herren og svømmer i hans herlighet. Og det er dit Gud vil føre oss, han vil føre menigheten. Så dette er på en måte profetisk da, for den ånd og salvelse som vi alle skal inn i. Det tror jeg, for min del. Det kommer til å bli mange, kanskje de aller fleste, kanskje alle, som vil komme dit. Jo, for det står det hos profeten Joel, at i de dager vil jeg utøse av min ånd over alt kjøtt. Hallo? Alle mennesker, alt kjød, forstår du? Alle, altså til og med de ufreste får man inntrykk av. Du skal bli overøst av Guds ånd. Og du ser hva som skjedde med Saul, apropos det. Når han ble salvet til konge, du vet, han begynte å hoppe og danse og profetere, og var helt vilt, altså. Hvis du leser beskrivelsen av hva som Saul gikk gjennom. Hallo, kan snakke om sånne karismatiske, eller sånn lattermøter og lattervekkelser, og bla, bla, bla. Nei, da, for hvis du leser om Saul, som det står om i en av Samuels bøkene, så ser du det som en drama av dimensjoner. Og du vet, lese andre steder i Gamle Testamentet, så ser du også at ånden også falt faktisk over ufrelste mennesker. Hallo? Som da oppførte seg helt annerledes enn de ville gjort hvis de hadde vært ved sitt normale jeg. Skjønner du? Så Gud kan falle over deg også, enten du er kristen eller ikke. Forstår du det? Amen. Og så plutselig så begynner du å oppføre deg som en helt annen person. Og da, Gud gjør folk hva han vil. Skjønner du det? Han spør ikke noen. Han vanligvis er han høflig og snill da. Men du vet at når det begynner å røyne på, og tiden begynner å bli inne for den siste store innhøstingen, så begynner Herren liksom å få det travert med å få inn avlingen. Og da må han sende ut arbeidere, og da må visse ting skje altså. Forstår du? Så det er best at vi liksom lar oss da føre utover denne dobbeltbekken, og kommer oss helt ut på. Det er ikke stoppe opp underveis. Nei, da bare gå helt ut med Herren, Jesus. Og så sånn at liksom, blup, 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 blup. Og da må du overgi deg til den hellige ånd. Amen. Sånn som det står i apostlenes gjerninger, den hellige ånd og vi har bestemt. Det var i forbindelse med apostelmøtet i Jerusalem. Den hellige ånd og vi har bestemt. De skjønte det, skjønner at de hadde fått den hellige ånd, og at de da kunne samarbeide med Gud og den hellige ånd, fordi de var overgitt, og de var overgitt i denne strømmen fra tronen. Amen. Ja, jeg vet ikke om dette var det jeg hadde tenkt å si, eller som du forventet. Det ble langt mer og forhåpentligvis bedre enn jeg hadde tenkt. Så Gud, han har planer, skjønner du, for deg og for meg. Og han vil føre oss gjennom grader fra nivå til nivå. Og her er det snakk om fire nivåer. Og hva betyr et sånt nivå? Hvis du går i tusen... Du vet at jeg har en sånn veldig fin bok om drømmetydning og bibelske tegn og sånn. Og åndelig betydning av tall står her blant annet. Hvis du ser da på tallet 1000. The beginning of maturity. Mature service or full status. Begynnelsen på modenhet. Så når denne mannen med nordsnore førte denne profeten 1000 alen nedover strømmen, så har han kommet ned til begynnelsen på modenhet, og da blir det fire ganger begynnelsen på modenhet, når han kommer liksom til full høyde. Er du med? Ja, halleluja. Så da må vi avslutte deg, og det var altså, du har hørt Harald her nå, dagens ord, med mannen med målesnora. Ha det godt.